Hei! Nå skal vi vise et eksempel på hvordan du kontrollerer og fyller ut manglende opplysninger i kortet for foreldrefradrag i skattemeldingen. Betaling for pass og stell av barn er normalt innrapportert og forhåndsutfylt i skattemeldingen, og det er vanligvis fordelt med en halvpart på hver av foreldrene. Hvis foreldrefradraget ikke er forhåndsutfylt eller fordelingen mellom foreldrene er feil, så kan du korrigere det. Her viser vi steg for steg hvordan Hans i eksempelet vårt fyller inn foreldrefradraget. Han er samboer, og de har 2 felles barn, Rita på 3 og Ole på 5, som begge går i barnehage. Til sammen har det vært utgifter på 55 200 kroner til barnepass. Foreldrefradraget for 2 barn er maks 40 000 kroner, og er ført opp i mor sin skattemelding. Hans er nå kommet inn i sin skattemelding. Hans ønsker fradrag for sin andel av foreldrefradraget, og scroller ned i skattemeldingen. Men finner ikke temaet for familie og helse, hvor kortet for foreldrefradrag skal være. Hans går opp til søkefeltet og skriver foreldrefradrag. Han trykker på kostnader til barnepass, foreldrefradrag. Han velger «Jeg har hatt kostnader til barnehage, barnepass, skolefritidsordning eller lignende», og får da lagt inn kortet i skattemeldingen. Feltene er normalt forhåndsutfylt, men ikke i Hans sitt tilfelle. Han fyller inn navnet på barnehagen, totalbeløpet som er betalt, i dette eksempelet er det 55 200 kroner. Han velger årsak til endrede opplysninger, og huker her av for at det er overført fra ektefelle eller samboer. Han trykker deretter OK. Hvis skatteetaten ber om det, må han kunne dokumentere kostnadene han legger inn. Når Hans har registrert kostnader til barnepass, og ikke har registrerte barn i skattemeldingen, vil han få opp spørsmålet «Har du barn som bor hos deg?» Han trykker ja. Så må han legge inn barnas navn og fødselsnummer, eller fødselsdato. Han legger inn Rita på 3 år, og Ole på 5 år. Hans legger inn ektefelle, samboers del av foreldrefradraget. Han huker igjen av for årsak til endring av opplysninger. Så trykker han OK. Han ser nå i kortet for familie og helse at maksbeløpet for 2 barn på 40 000 kroner i foreldrefradrag er kommet inn, og at beløpet er delt med 20 000 kroner på hver av foreldrene. Vær oppmerksom på at andel og endring av foreldrefradrag må gjøres i begge foreldrene sin skattemelding, i temakortet for familie og helse. Lykke til!